Vestlandskunstneren Mons Breivik av Reidar Storås. Boka gir vei framstilling av Mons Breivik sitt liv og kunst. Breivik er mest kjent for sine skildringer av barn og portretter. Han arbeider mest med teikning og grafikk, men også med kirkekunst. Har litteraturliste, register og kart. For å lese mer om boken, klikk linken under.